Erling, bonde og oppfinner ifra Berge. Kom ut en sumarkväll når dagen är på hell. Kom hit och se hur här är flott når värre det är gott. Når sola gyller fjäll och vang och bäcken syng sin sång. Kom ut, vär med en lördagskväll till dans i Bergegren. När jag flyttar till Vik börjar jag gå på olika kulturarrangemang. Det första arrangemanget jag var med på var på Vik folkebibliotek. Tema för kvällen var en bok utgiven av Skald Forlag om Klyngetun. Det var ett intressant föredrag, det är halvt om ämne. Och sedan jag själv hade nätt att flytta till Klyngetun på Vikeri fattar jag något speciellt intresse. Efter själva föredraget var färdig öppnade föredragshållarna för spörsmål och kommentarer. Då kom en gott vuxen karl fram och visade en teckning av hemgården sin, Bergen på Kyrkjeby i Høyanger. Jag bet märke den är karen från Høyanger, men kvänner han egentligen var visste jag ingenting om. Utöver vintern och våren traff jag gentatte gånger på denna bonden från Høyanger. Jag blev nog kalla han det, för det han alltid kom in på denna garden, Berge. Våren och sommaren 2019 gjorde jag en del arbete i förhåll till att digitalisera arkivet tillhörande Christian Ottarskreds motorsamling som är på Christian Hus, Vik i Sogn. Också här dyker bonden ifrån Høyanger upp och vi kom i snack gentatte gånger. Han förklarade mig om garden Berge och att han och familjen, far, bästefar och ålderfar hade drevet garden i Sognefjorden med traditionellt landbruk i bratte liar genom flera generationer. Jag tänkte till att börja med att det är väl det många som har gjort. Men det som var speciellt var att jag hade loggfört driften. Detta har gjort grundig och mer detaljerat än någon annan gård här på Västlandet. Speciellt detaljerat är loggföringar från 1946 till 2004. När Erling spurte mig om hjälp till att digitalisera detta tackar jag ja efter att ha tänkt mig lite om. För att jag har sett all dokumentation och att jag har gått igenom något av det samman med Erling är också jag blivit övertygad om att detta är något som vill vara relevant för flera. För genom den detaljerade loggföringen att Erling och förfäderna hans finna en kunskap om drift av jordbruk tillpassa norska förhåll och norsk natur. Efter att Erling slog avsluta drifta och sälde garen vart ett kapitel avslutat i Erling och familjen hans i Såge. Det värre är måten han och många andra har drivit jordbruk på här i landet med en kunskap som var uppbyggd genom generationer i färd med att gå tappt. Men för de på garden Berge loggförte över så lång tid går det an på nya generationer och hämta fram denna kunskapen att efter kvart som en ser att jorda vår fortsatt trängs till produktion av mat i harmoni med naturen. Inte som en belastning på naturen som mycket moderna industrilandbruk ger på nuvarande tidspunkt. För att göra det mer känt att denna information är tillgänglig lagar man nu denna filmen. För träcks belåtar lock
skar dreg, och det är helg för dig och mig. Kom ut, vär med på lajk och dans i fagre heimegren. Och under ligga en stav still fjord, den tekte nu med ro. Ein vinterstri med regn och blåst, eg träng och kvile nu. Eg är ein finger av store bror, den lange sånne fjord. Kom ut, vær med ein lördagskväll till dans i heimegren. Berge. Uttal Berge har vært skrivet Bergi siden 1344. Senere oftast Berge om hele grenda eller indre og øvre Berge fra 1621. Ytre Berge fra 1636. Ytre Bergselva skil mellom ytre og indre, som har vært to gårder for gammelt av, medan øvre Berge var utskilt fra indre eller nedre kring 1600. En kan gå detaljert inn i dette, for gården Berge har en lang historie. De skriftlige kjeldene nevner gården helt tilbake på 1300-tallet. Og her har det vært drevet landbruk i mange hundre år, kanskje tusen. Etter hvert så bygde de opp det som i Norge ble kallet klyngetun, og gården Berge var et stort klyngetun. Men fra omlag midten av 1800 så kom det en ny jordbrukspolitikk, og han løste opp de veletablerte og tradisjonelle klyngetunene, og han fikk det mer moderne gårder, sånn som vi kjenner deg. Her skal du få høre litt nærmere om klyngetun og gården Berge. Gården, den var opprinnelig et klyngetun. Den var opprinnelig et klyngetun. Ja, og vet du så mange peiger det var? Mellom 40 og 50 hus stod det selve klyngetunet, og de hadde hver sine teiger på de fem bruker som nå er. Og det gikk da etter bokstavene fra A, B, C, D, sånn at de hadde teirer, men ja, det stod, det hukset jeg ikke nok til, selvsagt ikke, for dette var jo fra 1898 til 1905. Men huset som kårhuset som heter da, som mine oldeforeldre bygde, det bygde de i 1904. Og det er jo da intakt og står da fremdeles på gang. Men disse teigene, ble de avskilt som gare, eller ble hele klyngetungaren en gare, så det var ikke tre? Hele klyngetungaren ble en gare, og dermed var jo utskiftningen slik at den teigene, den gikk fra sjøen og til skoggrensa, som da lå på 600 meter. Over skoggrensa på fjellet, så var det felleseige. Slik at det teiger som for eksempel vi, kunne ligge på en det som nå er gass nummer 2, for eksempel, som ligger helt i enden av bygda. Sånn at de hadde det rundt omkring alle plasser. De hadde stedsnavn som ja, tilsa at det, og det hørte de. De setter gjerne ofte navn på disse små teigene sine. Ja. Men etter utskiftninga så var det bare en linje til overkant av innmarka. Og så var det en skrå linje som da gikk mot fjellet til. Og de hadde jo da garene sine som de selv passet på, at dyrene gikk på hver sine teiger. Når at de da ble til sommeren og det, så gikk de gjerne over, og da var det felleseige. Ja. Men etter hvert så begynte familien din å drive. Og da var det oldefaren som begynte å drive garen, som er en gar. Ja, som han da overtok i
i 1874, men utskiftningen var jo rundt 1900. Ja, ja. Og da drev de ganske likt frem til starten på 60-tallet. Ja. Ja. Og da, drev de i form at de hadde, de drev med masse forskjellige dyr og dyrking. Ja, alle de dyra vi trengte for oss å nesten overleve. Ja, og da var dere selvforsynt. På gården Berge så var de 7 søsken. Og av disse så var Erling den nest eldste. Det første minnet han har er fra gården. Gården som lå 200 meter fra huset var nedlagt i 1945. Altså kvernehuset, og det kan jeg huske, som er faktisk den første ting som gutt, når jeg var 4 år, at det vi brukte. Og det som gjør at jeg husker det, er at jeg strøk fingeren rundt kvernsteinene og smaker på finmjølet. Ja. Det er mitt første som jeg husker som gutt når jeg ble så passet gammel. Det kvernhuset står i dag, og det er nå restaurert og har fått kulturmidler. Og det er en av 2 kvernhus i hele Høyanger kommune som er tatt vare på. Hva type korn var det dere? Vi dyrket jo korn på den tiden. Jeg vokste opp med at vi dyrket korn. Ja. Ja. Så vi måler på vår egen kvern. Kan du fortelle hvordan garen var drevet så langt tilbake som du husker? Hvordan var garen da? Så langt tilbake som jeg husker, så hadde vi vært selvforsynt. Vi hadde alle dyr så nær som geit. Vi hadde gris, høns, hest, sau og gris og kyr da, selvsagt. Og hesten var jo dragkraften både sommer og vinter. Vi hadde vanligvis 2 hester, for de hadde den største garen i bygda. Og vi hadde som regel alltid full. Og vi drev på stølet fra jeg vokste opp til gutt og frem til som sagt 1962. Og jeg har faktisk selv vært budeie på garen og melket med hand i en måned. På den tida, når jeg var guttunge, og vi var jo 7 søsken på 11 år, så kan man jo tenke seg, vi hadde bestemor og vi hadde en tjenestejente som hette Nilske Øksland, som var faktisk gjennom 3 generasjoner. Mine oldeforeldre, min bestefar og min far. Så hun kom da til garen som jente og ja, hun fikk en gutt på den tida hun var der. Så det var hjelp, fordi at vi var stor familie, og vi var opp til 12, så satt i bors og det. Og det er jo klart, dette var mye mat som skulle til, og maten den dyrket vi selv. Så det vi trengte, altså, jeg sa, det var rett og slett bare ikke annet enn salt og sukker og te. Ellers var vi selvhjelpende med alt. Og vi hadde tok vare på det, som er grunnen helt, hva skal jeg si, unikt i dag. Fordi at vi sulta og salta, og dette med blomhermetiserte og alt. Ja, som sagt, grønnsaker, finner ikke den sort vi ikke hadde selv. Poteter, kålrabi, reddiker, rødbeter, løk, gulrot, ja, alt. Og vi tok vare på det, og det er helt utrolig, kan vi gjøre, like en skål. Vi hadde, som sagt, kvernhus, og vi målte selv. Og dette med å bake flattbrød, for eksempel, og brukte eget kål. Det var nabokjæringene, så kom vi sammen i stavbordet, som vi hadde det. Og steiket det i eldhuset. Så dette var felles at de hjelpte hverandre. Veldig flinke til å hjelpe hverandre. Og alle hadde sin hver sin gard med stølsdrift og med heimefjøs. Hver sitt bruk med hester som dragkraft fram til overgangstida kom rundt 1960. Da ble det veldig store omveltninger. Men før
blir tydligt att Erling har många goda barndomsminnen ifrån Berge. När att sommaren började närma sig och våren blev grönare efter kvart, så var sauerna då på inmarka. Och då det vart nok mat i utmarka, så släppte vi då sauerna på sommarbete. Buskapen eller kyrna och hästarna, de släppte vi då ut så sant att det var nok mat i beitene. De tog vi alltid in i natta och mjölka. Det var alltid handmjölking på den tiden. Men från 1960-talet så begynner det också ändringar. Men så, vad som skedde på 60-talet och utöver? Ja, då kom det stora över omvältningarna, som för exempel NRF-kyra. Förr så hade vi då Sör- och Västlandsve på vårkanten. Ja. Så kom den, och de hade ett helt annat djur än det som var på dessa relativt korta spena. Alltså, du fick inte tak med handen. Så då kom mjölkmaskiner, för exempel, som då gjorde. Och så byggde vi om ny driftsbyggning ifrån den gamla med tre bås och tre foringsgrejer, till att vi då fick betong, båsar med boiler och forbrett. Så vi hade, och så kom då mjölkmaskiner som vi då brukte. Och detta, i den förbindelse så blev det också problem med och som mjölken och resten på stölen, så att ja, i 62 så blev stölen nedlagt, för att då fick inte du tak till och så mjölken, plus att kyrna mjölken mycket mer, så hade du detta med traktorn och slåmaskinen, forhusten, de stora omvälkningarna som kom, så att gradvis så blev det väldigt stora omvälkningar på de enkelte bruken. Ja. Ja. Och då var det inte bruk för så många händer efter kvart? Nej, det är med arbetskraft då. Ja. Som vi var ju en stor syskonflok, men det var inte bara oss, det var ju Roger och de andra naboarna. Förresten så gick ju vi på skole uppe på Berget. Och därmed var ju faktiskt mega runt 80 människor i bygda på de 10 garrarna. Alla garrarna var i drift. Ja. Så kom de samvältningarna, så gradvis så blev det äldre, de ungdomarna reste ut, och det blev mindre folk på garn, och fram till runt 2000 eller där omkring så började det kanske gå ut. Så nu är det ju faktiskt gara alltså, på Utterberg som då inte är i drift, men som naboar slär. Ja. Ja. Men kan du berätta om efter kvart när du blev äldre, kan du berätta dig från du var om lag 20 år och framgen, hur som du började att involvera dig i drift då, eller kanske för du började kanske för du var 20 år och involvera dig i drift då du? Vi var ju med i drift ifrån vi var 4-5 år gamla. Vi skulle ut till oss och hjälpa till. Alla hjälpte till. Till dess att du blev hjälpt på skolan, som det var ju för min del, så har jag framhållsskolan och så jordbruksskolan i Innviken, Oslo, som nu är nedlagt. Min äldste bror, jag är nummer 2 i syskonflocken, så hade han lite speciella egenskaper. Han, om man ska säga det sån, han hade det väldigt upp i huvudet. Han gick på jordbruksskolan bara 16 år gammal, åldersgränsen var 18. Han gick ut då med hög karakter. Och sånn at det blev väl i grunn tidlig klart att han blev ikke noe bonde hjemme på Berget. Så då var det jeg som var nummer 2, og jeg var for så vidt innstilt på det, men underveis i min oppvekst så var jeg på anlegg etter at jeg da var ferdig med militæret. Militæret, den tok jeg, jordbruksskolen gikk jeg i 1960, og i
militære valg i 61-62 og dimitterte i mai måned. Dermed kan han jo bare skyte inn som en liten kuriositet at jeg var den beste idrettsmannen av de 150 som var inne på der, og den beviser den stod bort på hullet på kaminen. Ja. Sånn at jeg var der. Så når jeg kom hjem igjen, så begynte det anlegg i Høyanger. Så at jeg var da sjåfør på anleggsbilen til ingeniør F. Selmer. Der var jeg i 4-5 år. Så var jeg en sesong nede på Haukelifjellet, på Våtna og Bygdedam. Så var jeg 3 år nede i Farsum og bygde opp Lista Alminnesverk. Det var 1969-1972. Når jeg kom hjem til da i 72, så begynte jeg da drifta hjemme. Men jeg var jo med i alle ferier og alt underveis hele tida. Far min var ikke da pensjonist, sånn at når han ble pensjonist i 1979, hvis ikke jeg husker feil, så var det da jeg som overtok ham og skjøtte. Så vi da drev frem til jeg sluttet da jeg var 62 i 2003. Fra barndommen og frem til Erling flyttet hjem som 31-åring i 1972, hadde landbruket i Norge og på gården Berge endret seg. Gårdsdriften var jo vesentlig forandret siden jo du var unge. Ja, det var meg som jeg snakket om, altså at hestene var det var avsluttet. Ja, da var det traktordrift, ja. Og da var det forhøster. Og sånn at det ble jo en helt annen driftsform. Men så er det jo det at gården vår, den er jo så bratt. Det er faktisk 140 meter i høydeforskjell. Fra nederst til øverst. Imellom der så ligger det da beite. Så det er faktisk 140 meter høydeforskjell på garden på 64 dekar innmark. Så hadde vi 30 dekar. Og på det så da så fødde vi jevnt over sånn 12-13 kyr. Vi var oppe i 15, men det hadde vi litt tilleggsjord jo en nabo. Men stort sett så har vi heldt oss på det. Og da var det kyr du drev med i hovedsak? Det var ren melkeproduksjon, kan du si. Så ja. Vi med naturlig avgang og tilførsel på det. Sauer, det sluttet vi med i 1955. Da drev vi prøvebruk gjennom NILF i Bergen. Ja. Da bygde vi nye fjøs, ny driftsbygning, den gamle da. Og da var det slik at farne sier det at hvis vi skal drive med melkeproduksjon, så kan ikke jeg saue, for de skal ha mat både vår og høst, som ødelegger vinteravlinger for drive melkeproduksjon. Så vi sluttet med sau i 1955, og det var vi de første på Berge som gjorde det. Så det er klart, det ble en stor omveltning på det. Selv om måten Erling drev på var mer moderne enn tidligere, kan han ikke kalle det industrilandbruk. Moderne landbruk er nok mer rett betegning på måten Erling og andre bønder drev jorda på gjennom denne perioden. Jeg vil ikke kalle det industriell drift, nei, fordi at vi drev vel ganske vanlig drift, en naturell, om du vil sånn sett, men ikke noe sånn økologisk, var jo et ord som kom på 70-tallet. Før av det så kalte vi det selvforsyning og sånn som jeg har nevnt tidligere da. Men vi får sett i samme bane, men da med litt annen driftsform. Kunstgjødsel kom jo litt mer. Dette med gylle, altså du fikk større avlinger. Du var ikke så avhengig av arbeidskraft du gjorde mesteparten selv også, men mine foreldre var jo oppgående, så vi var jo drev. Mine søsken, de hadde flyttet ut, min beste mor var borte, og som jeg nevnte tidligere tjenestejenta, var jo borte. Men må jo si at vi greide slik det, da var jo gjennom dette med prøvebruket, for eksempel så var det 1955-1960, så var vi da gjennom NILF,
som er Norsk institutt for landbruksøkonomisk forskning med hovedkontor i Bergen. Og der sitter jo da med dokumentasjon og papir fra 1948 til jeg slutta da i 2003. Sammenhengen på en og samme gard gjennom 55 år, og det er det vel få i Norge som har. Selv med masse arbeid på garden, så var det også tid for leik og moro, både i barndommen og i voksen alder. I skoletiden, som sagt, så gikk vi jo på skole på Berge. Ja. Ja, vi gikk hjem igjen og åt middag i langfriminuttet. Altså, vi hadde god funksjon, vi hadde god trening innenfor det. Og vi var med både i fjøs og ute. Og må tilføye at det gikk veldig mye på jakt. Og det ble jo opplært av min far nå. Så hadde vi fiskevatten oppe på fjellet som vi benyttet, samt at vi hadde stølen. Det var det. Ellers det vanlige, var det vanlige gårdsarbeid. Men vi hadde også så mye fritid, og jeg var jo, jeg har jo vært veldig mye med i teater og slike ting, og sangkor, og var med og startet ungdomslaget på Kirkebø på 70-tallet. Sangkor og teatergruppe og dans, da, som er jo min hobby, som jeg er veldig glad i, og har danset fra jeg var konfirmert, og det gjør jeg fortsatt. Ja, men da var det mange hender, og da hadde du mulighet til å være med på en del fritidsaktiviteter. Ja, jeg var mye med på fritidsaktiviteter. Særlig da etter at jeg slutta som på anlegg da. Jeg kom hjem på 70-tallet. Ja. Og det var en veldig travel tid når du var med på disse hobbyene. Fordi at allting skulle liksom skje fram mot 17. mai. Og da hadde du dans, dansegrupper som vi hadde, så hadde vi sangkoret, og så hadde vi teatergrupper. Og jeg var med i alle disse tingene. Så det ble 6 timer søvn, når du skal drive med vårhånda, du skal gå i fjøsen, opp klokka 5:05, søndag og mandag. Og så var det den tiden, var ikke den mobiltelefonen og slike ting, så hvis du skulle ringe til noen, så måtte du gjøre det i middagstunden. Så da vanligvis var det fra 11:30 til klokka 1, og så hadde vi 4 måltider. Jeg gikk direkte i fjøsen klokka 5:05, så etter du frokost, gjør det ferdig stelle, så er det ut på jordet, enten det er noe sommer eller vår eller hva det er, eller skogsdrift for den del. Så kommer du inn igjen av arbeidet, så går du rett i fjøsen, sånn 5:30. Nå er jeg nøye med å si 5 på eller 5 over. Men tilpasset meg, det er jo, fjøsarbeid er jo en, er jo sånn som du går automatisk, altså nesten du vet jo, du tenker ikke, litt sånn. Og så går du da innbake på kjøkkenet ferdig det, og så tenker du deg skjeven på skjevbrettet, og så kjører du da til skolen for å være med på øvingene for at du skal trene opp det. Så kommer du hjemme sånn i 11:30-12 på kvelden, og så legger du deg og ser opp på, det går i den alderen, over en periode, men jeg begynte samtidig, så bygde vi ut fjøsen i 78. Og dette var jo som sagt på 70-tallet, så jeg merket jo det, at dette kunne ikke du holde på med hele tiden. Så på en måte så begynte jeg jo å trappe ned litt grann da. Ja. Men veldig hektisk og veldig travel, men selvsagt. Selv om Berget var et lite samfunn, klarte de på garden seg godt i livet. Som han fikk på sin 75-årsdag, underskrev av daværende landbruksminister Torstein Treholt. Min eldste bror,
Egil, som vi da snakket om, at han gikk på jobbeskolen når han var 16 år gammel. Han har ikke gymnas, han har gått forskolen til Ås. Han har gått landbrukshøyskolen på Ås. Og han har studert i Amerika. Han var den første som gikk på teknisk høgskole i Trondheim som agronom. Han ble tidlig professor på landbrukshøyskolen. Han har vært president i verdensomspennende institusjoner innenfor faget. Og han har fått Kongens fortjenestemedalje i gull. Bare det tilsier litt. Og så er det jeg selv da, som da har fått patentbrev. En av det norske patentbrev. For den oppfinningen min av bergegrasfordeler. Så vi er faktisk med tre stykker innenfor samme familie på en og samme gard. Som har utmerkelser der staten står bak. Det er ganske litt spesielt når du tenker på at vi har gått på skole på Berget med en lærer fra 1. til 7. klasse. Likevel så er det nok oppi hovedet. Garen Berge var svært veldriven, og faren til Erling, Odd Berge, gjorde et systematisk arbeid når det gjaldt å loggføre drifta. Dette var lagt merke til, og garen fikk en særstilling i forhold til MILF. Intensjonen med det prøvebruket når dere gikk inn i det prosjektet, var det bror din som var i... Der har jeg papir på, brevet fra 1954, hvis det ikke også er feil, at vi fikk forespørsel fra instituttet i Bergen om vi kunne være med i en prøvebruksperiode. Og da var det faktisk jordbrukssjefen, eller herredsagronomen som det heter den gangen, Jakob Bysterre i Høyander, som da foreslo oss som prøvebruk. Og jeg kan huske at, at han her agronomen, min far og sjefen på instituttet da, heter Kjell Bruland. For øvrig han som gjorde forslag om at mine foreldre skulle få nyjordsdiplom, som vi kanskje kommer tilbake igjen til senere. Som da gjorde at vi inngår der, og det er noen formaliteter som du da må gjøre, og dernet ligger dette med arbeidet som min far var så interessert i med å notere ned alt mulig, som jeg da har dokumentasjon på faktisk, som du ser, fra 1918. Men også andre bøker som, ja, alt mulig er skrevet ned. Og derfor så foreslo han, når jeg skal noe med, nå hadde du litt av en kjettskap til det da, at vi var med på den til oss. Etter det så fikk vi forespørsel. Når den perioden var ute da, i 1960, så fikk vi da forespørsel om vi ville fortsette med dette landet. Og det gjorde vi, og bruket vårt var brukt av instituttet da, i ulike sammenkomster, eller sånne møter og jobbeskoler og slike ting, der det, økonomi er fag. Ja. Men dette med å loggføre, kan man kalla det loggføra? Det kan drifter. Du gjerne säga. Är det då något som du har drivit på länge på Berget att göra? Och då är det, du var inte den första för att säga så, och far var inte den första. Nej, det visar sig det att min oldefar också faktiskt noterade lite grann då. Men akkurat för den tid så har jag inte, men det har ju kommit mycket nytt in i systemet efter detta med KMS, eller kvalitetssikring i landbruk, KSL heter det vel kanskje, ja. Så det kom på 70-tallet, hvis ikke også er feil, så var det ikke noe nytt for oss, for vi hadde jo drevet dette fra 1948 og før den tid. Ja, for dere var prøvebruk. Fordi prøvebruk var vi etter at vi hadde vært registrert. Det her er helt fra 1948, og der sitter jo med papir og dokumentasjon for.
Men da dere var prøvebruk, prøvde dere ut nye metoder? Det vil jeg ikke si. Vi hadde jo, vi skulle jo da utvide arealet. Ja, altså et såkalt utbyggningsbruk da. Og dernette nydyrka vi med, og det var jo vi fire guttene. Det var ikke den eldste han født i 39, men den yngste i 44. Så det var jo fire gutter nesten på samme alder og min far. Så vi nydyrka 12 mål med to hester og plog. Vi grov 1,2 kilometer med grøft for hand, og steinsette det som kistegrøft og hadde det på. Det nydyrkningsområdet der nett på, som da tidligere var beite, vi hadde jo faktisk med en garefjøs som vi hoksa, den tid da rett etter krigen, det var jo da vekke. Så vi dyrka litt annet, og dermed så fikk vi et større jordbruksareal, og kunne øke produksjon og ha flere kyr, altså mer til å leve av. Fordi at mine foreldre, de har faktisk kostet skole på oss alle ungene uten at vi har hatt, ja, hva skal jeg si, tatt noen lån eller sånne ting. Det kan vel hende kanskje at det var det, men i den grad det var nødvendig at vi gjorde. Men ellers så var far min da veldig mye selvhjelp med at vi hadde areal nok til det. Han hadde god økonomisk styring. Han hadde god økonomisk styring fordi at alt var notert ned til den minste detalj. Ja. Ja. Og da var det ikke akkurat så vanlig. Det var ikke noe vanlig på de andre brukene. Nei. Dette er veldig spesielt for vårt bruk, og som sagt, jeg tror ikke per i dag. Så kan det noe, men vi var også med dette med referansbrukene for jordbruksforhandlinger fra denne. Fra den enkelte gard i vår bruksstørrelse, som da ligger inne i vår zone på Vestlandet, som hvis ikke hokser feil til, sier Hordaland, Sogn og Fjordane, Møre og Romsdal. Rogaland, de var en kategori for seg selv, men der er mer flatt, vi er fjord- og fjellbygde. Sånn at vårt bruk gikk inn i den kategorien med fjord og det. Som ulike tilskottsordninger og sånne ting, som Alt blir notert og nedlagt i der. Så vi, far min satt hver søndag formiddag og fått en timeliste, avlingsliste og alt mulig som ligger som grunnlag for jordbruksforhandling. Så får vi da jordbruksforhandlingen, så ser vi da forskjellen på hva utslag gjør disse jordbruksforhandlingene på vår gard. Taper vi eller vinner vi på økonomien? Og det som vi tjener penger på, det er melkeproduksjon og kjøtt. Ja. Og dernett sier jeg, unnskyld om, at vi er den eneste yrkesgruppa i Norge der at det stortingsflertallet bestemmer hva vi skal få for det vi produserer. Og da synes jeg er et handicap. Ja. For at utgiftene vekser, men inntektene går ned. Og da må du tenke økonomisk, hvordan kommer best ut av det. Og slik sett så har vi på vår gard visst seg, og nå snakker jeg om fakta, at vi har greid oss veldig bra utifra andre bruk i samme størrelse. Og det har litt med måten du driver på, ikke minst med hensyn til maskiner og slik det. Det var ikke bare faren og broren som utmerket seg. Det gjorde også Erling. Jeg kjøpte meg en liten sånn minitraktor, må jeg nesten kalle det, som i 1983, tenker jeg, som jeg har gjort veldig mye arbeid med. Den mest fornuftige maskinen jeg noen gang har kjøpt. Med det arbeid utifra den naturen som vi har, som sagt at det er bratt, så kjørte jeg veldig trygt med den og fikk gjort mye arbeid med å fornye enger blant annet, og så dette ene. Så hadde dette ene, den hadde jo med disse guttene som jeg nå snakket om, som var i siloen. Så var det jo stas å lære seg å kjøre traktor med denne vetle, for han gikk jo ikke så fort, og jeg var jo i nærheten.
Men når disse her var slutt, så var siloen full en gang på andre slotten, og så tok jeg den rett i traktoren, og så kjørte jeg inn i siloen rundt med full sving, så gikk den akkurat rundt i 15 meter diameter sving, så let jeg den stå der natta over. Men da kom jeg ikke inn etter på lovgulvet. Hva i all verden gjør jeg nå? Hvordan skal jeg få traktoren ut av siloen? Jeg hekta en stropp i den, og så hengte jeg den opp i silotalja, så heiste jeg den opp, og så kjørte jeg den innatt på lovgulvet. Da rant det i meg. Hvorfor har ikke noen funnet opp dette med å ha noe som henger i silotalja, som kan jamle utover gras i siloen? Den vetteltraktoren, det var grunntanken min for det som senere skulle komme fram, som da ble bergegrasfordeler, og som jeg har patent på. Og den er fortsatt i drift i dag også. Ja. Og det gjorde veldig mye. Så den jobbet jeg med fra 19... Ideen min kom da i 1995, og i 1997 så var den allerede i produksjon. Ja. Så der fikk jeg en veldig god biinntekt, for det er en såkalt royalty. Og på det meste, rundt, jeg tror det var i 2000, så selgte vi 84 slike grasfordelere. Og det er produsert i Førde mekaniske industri i Førde. Ja. Og den er over hele landet, den er driftssikker, og den er til runde siloer, og den går til firkantede siloer. Helt opp til 8 meter diameter, så gjør denne jobben, og det er i grunnen. Helt utrolig. Ja. Så per i dag, som jeg vet nå i 2019, så har vi kommet opp i 600 og nesten 650 enheter som er rundt omkring i hele landet. Ja. Det synes jeg som da i ettertid er en bakgrunn for at jeg som bonde sa fra et år før jeg ble 62, så jeg skrev til mine søsken at når jeg ble 62, så kommer jeg til å slutte som bonde, og så kan hvem som helst av mine søsken overta, eller deres unge, eller hvem som helst. Men da skulle jeg slutte som bonde. Og jeg skrev at jeg ikke skulle bo på gaden. Ja. Det er ganske drastisk når du tenker tilbake av det der jeg vokste opp, der jeg gjort alt det der, der jeg gått jakt, jeg har bygd hytte på fjellet, jeg har bygd opp i en sele, jeg har rundet skog, jeg har skått vekk fjellkneser og alt mulig, og gjort alt mitt arbeid samt til meg også for driftsgranskingen, jeg har fortsatt etter min far, og vært med på masse inn i underslag og hobby og jakt og alt mulig. Nå slutter jeg brått når jeg var 62. Ja. Men den, hva skal jeg kalle den backupen med den grasfordelen som er royalty, var jo et grunnlag for at jeg kunne gjøre det jeg gjorde. For det å ha pensjon gjennom bondelaget som menneskelig, det lever ikke du på. Men... Og slik er i grunn den historien min. Fram til det å være bonde. Etter Erling hadde fått fortalt og vist mye av det de har gjort opp gjennom tiden på gården på Berget, tok vi en liten samtale om hva han trodde om ståa fremover. Hjemmene der nede er ofte det beste. Det nede er ofte det beste, ja. I mange tilfeller. Så jeg er ikke helt på linje med disse her, og så har jeg alle dager, jeg har aldri gått i demonstrasjoner, kan aldri tenke meg å gjøre det, men jeg har veldig for at vi må opprettholde lys i bygdene, og at der er folk. Det opprettholde per nå, så synes jeg det er trasig å komme hjem og se hva det gror til. For da finnes det ikke dyr på fjellet eller på stølen, så finnes det ikke den sau i hele Bergebygda. Nei. Og nå er det tre bruk av de ti som er.
Och länge det var det, ja det vet jag inte. Nej. Men nu blir det släget där så du kommer till med maskiner. Resten blir stående. Det ser inte ut. Det är inte mig. Hade jordbruket eller staten gjort något med mig för att upprätthålla till sig att vi har fått skickligt betalt för det vi gör, så vill det kanske varit lite annars. Absolut. Ja, ja, så där är jag. Och som sagt, efter med oss går en demonstration och slika ting, så är vi den enaste yrkesgruppen som jag nämnde. Att det är att staten, eller det är att stortingsflertallet bestämmer. För vi förhandlar direkt med staten. Ja, medan andra yrkesgrupper, för exempel restaurang eller industriarbetare, de förhåller sig till sin arbetsgivare. Och om inte arbetsgivaren går med, ja, så strejkar de. Men vad är hensikten med oss innanför lantbruket? Vi ger det ett krav, och så får vi ett tillbud från staten. Och det tillbudet som du känner till, det är under halvparten av det som bönderna och småbrukarlagen kräver. Visst att vi bryter de förhandlingarna, så går det till det som är statens tillbud till Stortinget. Och då bestämmer de att det dör av det. Så vad är hensikten med att strejka? Nej. Men då är det överförmånden. Ja, och där är vi som sagt den enaste yrkesgruppen i Norge vår att staten bestämmer på det för. Ja. Ja, visst att det har varit för exempel en rörläggare, firma eller något sånt, att utgifter blir för stora. Jag kan ge han och lägga på det som du må betala hvis du ska lägga. Det kan inte vi. Utgifterna, det är det samma för oss som för alla andra. Och utgifterna går upp, men betalningar för det jag producerar, det är staten som bestämmer. Där har jag dokumentationen. Genom mina 55 år, så säger jag, ner till den minsta detaljen, och det är ingen som kan komma och säga att det är bara prat. Jag sätter med dokumentation genom alla jordbruksförhandlingar, vad utslag det ger på den enkelte gar genom 55 år. Veka efter att jag hade redigerat upptak av intervju med Erling, avtalade med en tur samman för att besöka garen Berge och ta några bilder av denne garen som jag hade snackat om. Vi möttes på Vangsnes färjekaj om morgonen måndag 30 september 2019. Och vi körde samman till Berge. På turen fick vi tid till att både snacka och ta några stopp. Bland annat tog vi en längre stopp i Höjanga centrum, så var pynta i flotta höstfärger denna dagen. Första stopp på Berge var Kvernhuset, där Erling hade sitt första minne. Första som jag huxar som gud som jag har nämnt, om att det här med strukar jag fingern om kvernesteinen och så smakar på mjöl. För detta kan jag då huxa att vi brukte. Det var i 1945. Ja. Ja. Till att börja med såg det ut till att vädret skulle vända sig mot oss. Men till allt hell så klarnade det till, som vi fick teka en del goda bilder. Här kan man se det bratte terrängen, en driv landbruk, här langs Sognefjorden. Sedan terrängen är så bratt nyttar det inte med stora höga traktorer här. Så här må man nytta specialtillpassade traktorer som man producerat i Schweiz för liknande terräng i Alparna. Också på många andra områden må man driva landbruket anläggs än andra stader där en har flatt terräng. Detta var något Erling sätter sin prestige i att göra på en nöjsam måte för att utvinna jorda bäst möjligt. Att ting är i ändring i det norska landbruket är tydligt också på Berge. Men för framtiden kan en hoppa att styresmakten lägger till rätta för en bättre utvinning av jorda i Norge.
Og hvis noen er interessert å finne informasjon om hvordan berget har blitt drevet tidligere, så er dette fullt mulig på grunn av den gode dokumentasjonen som Erling og familien hans har tatt vare på. Som vi nå har fortalt i denne filmen, har Erling og familien hans loggført gardsdrifta ned til detaljnivå over svært lang tid. Dette vil etter hvert bli lagt på fylkesarkivet på Vestland, men jeg kan få en liten innblikk med å besøke nettstaden linuxlars.net. Der kan jeg finne mer informasjon om Erling og gården Berge under kategorien kultur. Kom ut en sommarkväll när dagen är på hell. Kom hit och se hur här är flott när värre det är gott. När sola gyller fjäll och vann och bäcken syng sin sång. Kom ut, vär med en lördagskväll till dans i bergegrän. Hör träckspelåtar lockar dreg och det är helg för dig och mig. Kom ut, vär med på lek och dans i fagre heimegrän. Och under ligga en stav still fjord, den pekte nu med ro. En vinterstri med regn och blåst, eg träng och kvile nu. Eg är en finger av store bror, den lange sånne fjord. Kom ut, vär med en lördagskväll till dans i heimegrän. Kad rekspelåtar lockar dreg och det är helg för dig och mig. Kom ut, vär med på lek och dans i fagre heimegrän. Du ler och skina en spegel fin när sol står upp går ned. Där fjäll och skog den gröna li sig speglar av i fred. Jag är en finger av store bror som pekar mer mot nord. Kom ut, vär med en lördagskväll till dans i heimegrän. Hör träckspelåtar lockar dreg och det är helg för dig och mig. Kom ut, vär med på lek och dans i fagre heimegrän. Tra-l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 a-